Det er ikke bare stortingsvalg, men også sametingsvalg på mandag. Og da skal det velges 39 mandat fra 7 ulike valgkretser. Det er 20.539 som kan stemme i sametingsvalet. Sametinget ligger i Karasjok, og vi kan kalle det for det samiske stortinget, men det er langt yngre. Det åpnet i 1989. Og Anders Bøyne Vestad, du er med oss fra Alta. Hva er det som peker seg ut som de store sakene i sametingsvalet i år? Det som har vært en av de store sakene er jo selvfølgelig arealinngrep, og det har vi jo sett har kommet de siste årene. Men så har vi jo, som du nevnte, siden Sametinget ble stiftet i 1989, så har jo språket vært det aller viktigste. Det er det fortsatt innen valgkampen her, og man vil at flere skal lære det samiske språket, og blant annet gjennom læremidler til barn og unge i ungdomsskole, barneskole og på videregående skoler. Kandidatene i presidentvervet i Sametinget debatterte i går, og der var det til tider harde fronter, Anders. Ja, det ble endelig litt temperament i årets valgkamp også. Det som fyrte opp stemninga i går, det var utmarksnæringa. Og det ser vi jo også. Det er ikke bare denne debatten som kommer til å bli fyret opp. For jeg tror vi kan komme til å se flere sterkere debatter og litt flere steilere fronter på Sametinget når vi nå har fått et nytt parti i Nordkalottfolket. Og hvordan vil du si at interesse er for sametingsvalet blant samene? Jo, det øker mer og mer. For som jeg var inne på, det nystifta partiet Nordkalottfolket har vært frem på og vært veldig klare i sine saker. Og vi ser jo også at det er en rekord i forhåndsstemminga til sametingsvalget. Det er oppe i nesten 7000 forhåndsstemmer allerede. Og det viser jo at Sametinget holder på å vokse, og det ser man også i antall stemmeberettigede.